Minusavkastning for aktivfondene i første kvartal. Har kundene lov til å være skuffa? Nei, jeg vil si helt klart nei på det spørsmålet der. Ser vi for eksempel på Aktiv 100, så var det ned ca. 4%. Det er helt innenfor normalen, ikke noe ekstraordinært. Når du er i aksjemarkedet, ser du på jakt etter den meravkastningen som det gir, sånn 4-5% over tid. Poenget er at det kommer ikke som en rett snor, det går litt i rykk og napp. Og dette kvartalet her, så var det heller minus enn pluss, men hensikten er jo å være inne på lang sikt, og da høster den meravkastningen som sagt aksjemarkedet gir over tid. Hva vil du si kjennetegner de siste 3 månedene? Jeg vil si det er egentlig et par ting, det er litt interessant. Men husk slutten av 2017, relativt god avkastning over alle månedene, og lite svingninger. Og det momentet det hadde vi for så vidt med oss inn i 2018 også. Januar var en veldig god måned, men så begynte det å hakke litt. For det første så vi at prisstigningen, særlig i USA, begynte å tilta. Lønnsøkningen tiltok, og rentene steg. Og da vil jo aksjemarkedet slite litt mer, for at da blir jo obligasjoner en mer interessant aktivaklasse relativt til aksjer. Pluss at da vil jo låntagerne også ta en større del av kaka. Det var det ene. Og så nå, nærmere påsketiden, så var det dette her med Trump som dukket opp, handelskrig. Og poenget med at landene handler med hverandre, det er jo at alle land skal på en måte gjøre det som de er relativt best til, de skal produsere det som de er best til, og så skal de heller kjøpe de varene som de ikke er så gode til. Så med global handel så er hensikten at bløtkaka blir større. Og når det kommer trusler mot handelskrig på det der, så vil denne kakestykket bli mindre. Og det er årsaken til at aksjemarkedet har vært litt bølgete. Så det er liksom det er tre ting som har slåss mot hverandre. Hvis vi tar det gode først, god økonomisk vekst, god inntjening, det er bra. Men det har slåss litt mot dette her med global handel, handelskrig og så videre, og at rentene er på vei litt oppover. Så liksom det har vært liksom dratt litt i ulike retninger. Det er det som på en måte har kjennetegnet første kvartal, og vi har hatt større svingninger, mer tvil og tro, enn vi hadde for eksempel i 2017. Gjennom første kvartal, hvordan har dere truffet på posisjonene dere har valgt? Ja, hvis vi ser på Aktiv 100 igjen, da, så hadde jeg en meravkastning på ca. 1%, en drøy prosent. Og det vi har tjent på, det er at vi har vært overvekta norske aksjer, vi har vært overvekta emerging market. Og de to markedene der har gått bedre enn det brede markedet. Oslo Børs har blant annet nytt godt av en relativt stabil oljepris på mellom 65 og 70 dollar fatet. Så vil jeg trekke fram at vi også har tjent på å være overvekta norske kroner i porteføljene. Norske kroner har styrket seg i det året her. Det var så vi tappte med på slutten av fjoråret, men vi syns at for eksempel dollar var veldig dyr, sammen med euro, så vi valgte å selge det og heller kjøpe norske kroner. Så det har vi nå tjent på i det første kvartalet i år. I tillegg også har vi hatt en del eksponering mot syklisk konsum, amerikansk konsum, og konsumentene der nyter jo godt av et relativt godt arbeidsmarked, bra økonomisk vekst, så det har også gitt oss god avkastning. Så jeg vil si det er emerging market, det er norske aksjer, norske kroner og syklisk konsum. I siste markedssynet så gikk vi undervekt til aksjer. Hva er bakgrunnen for det, og hva er det da har faktisk solgt? Ja, det er en kombinasjon av flere ting som gjør at vi har valgt å gå til undervekt aksjemarkedet nå, inn i andre kvartal. For det første så skal vi huske på at markedet steg veldig mye i 2017, så det har blitt dyrt på en del tradisjonelle prisingsmål. Det sammenholdt med at sentralbankene har jo hatt veldig medvind, altså aksjemarkedet har hatt veldig mye medvind på grunn av det. De har holdt låg rente, de har vært kreative med tiltakene. Den samme medvinden vil vi ikke oppleve i 2018. Og så det tredje tingene, det som vi er inne på, det med handelskrig. Altså det er vanskelig å si hva som vil bli utfallet av det. Det er ikke sikkert det blir så ille som vi kanskje tror nå. Men i kombinasjon med et dyrt aksjemarked og den usikkerheten vi som har fått inn nå, så finner vi det riktig å trekke litt midler tilbake fra aksjemarkedet og heller ha litt krutt tørt i tilfelle vi får en dipp i aksjemarkedet. Og det som vi har solgt da, det er, vi har liksom holdt norske aksjer uendret, i emerging market uendret, men så har vi solgt litt rundbaut i den globale aksjebiten. Vi har tatt litt av teknologisektoren, vi har redusert litt i syklisk konsum. Syklisk konsum, det er typisk aksjer som forbrukerne kjøper når
ting ser bra ut, altså i motsetning til nødvendighetsgode som mat, klær og så videre, så er sykluskonsum det som på en måte du kjøper litt mer av når du ellers har det bra. Så det er det som vi har tatt ned.